Vi vil gjerne bygge hvis vi kunne finne en tomt til en relativt rimelig pris her omkring i området. Men det ser du som det er ganske vanskelig nå. Vi har jo hørt ganske mange forskjellige pristilbud på tomter som folk da har kjøpt. Det var vel i fjor var det noen som kjøpte noe innover mot Justøya, og der var det delt opp i ganske store stykker, og man måtte kjøpe da i en fart, og det kostet 28 000. Dessuten så har vi jo hørt om steder hvor det har vært under et mål, og hvor man da har betalt 80 000 på dette, og det har jo gjerne vært inne ved Justøya for eksempel, som er blitt uhyre populært. Ellers har vi hørt akkurat her vi befinner oss nå stort sett, så var det da i forfjor ble solgt da for 15 000 for målet. Jeg kan tenke når i dag ligger opp, hvis det er noe overkjøpt, burde det da ligge kanskje 25-30 kanskje, der omkring. Men akkurat nå er det totalt byggeforbud her i kommunen, og også nærmest forbud mot salg, så det er jo da frosset fast til nå.